tror det fint å være ute i skolen og se hvordan det foregår her i klasserommet. Det blir mer praktisk nært da, og da får vi en følelse av hvordan det kan bli for oss når vi selv skal ut. Jeg er jo veldig glad i dette her, å få lov å formidle det som er positivt med det å være lærer, og det gode hjelpemidler og kreative opplegg. Og så er det så gøy, jeg synes det er gøy at de får lov å oppleve det i studieforløpet. De er kanskje vant til å være på forelesning og være mer noen som lytter og sånn, men når liksom den der isen blir brutt litt og de blir nødt til å prøve, så synes jeg det gir mye da, eller synes jeg det er gøy å se at de tør å hive seg ut i det. Studentene får jo et mye nærere forhold i forhold til praksisfeltet og universitetet, at det kobler sammen da, at de kan se nytten av å samarbeide med skolene og praksisfeltet der de skal ut etterpå. Jeg synes jo også at når vi som kolleger må samarbeide om å lage et opplegg for studenter, så blir vi kolleger nødt til å dele noe med hverandre, og det er veldig bra for oss. Vi har lært at det er mange måter å bruke interaktiv tavle på, og jeg har lyst til å bruke det når jeg selv skal ut i praksis og se hvordan det kan fungere.